Nei, men vi begynner å komme oss, altså. Jeg har skrevet Kahoot, jeg har skrevet tema, liksom, to generasjoner møtes, og... Men kunne vi for eksempel satt frem noe, hadde det ikke vært litt kult å se om vi fikk gama noe med dem? Noe sånn teknologi, altså... Det spiller jeg bare. Det er et veldig kult konsept. En sånn følelse av at jeg på en leirskole med gamle mennesker og med unge mennesker, og det var veldig rart. Jeg tenkte vi bare skulle sette oss ned og bli litt kjent med deg. Ja, jeg håper det var her. Ja? Firkanten, nei, ja. Så bra, får vi være med inn i firkanten. Det hadde jo vært helt vilt å ta med meg noen av de på kino. Fordi hvordan vil de overleve surround? Trenger man høreapparat i norsk kino akkurat nå? Så glad og så flink er alt det for rød. Jeg får ikke gått ut så mye, for jeg kommer til å gå alene. Vi kommer til å få lov til å gå tur med dere. Det er veldig koselig at du faktisk blir med på aktiviteter og blir med på å gjøre ting. Tenk hvor morsomt det er å ta deg med på sånn VR-verden, eller ta deg med på dyrehage, eller besøke der hvor du bodde før eller noe. Koronaviruset sprer seg raskt. Det fører til frykt, til redsel, både hos barn og hos voksne. Så vet vi at viruset smitter når mennesker samles og er tett på hverandre. Derfor er det helt avgjørende at alle landets innbyggere deltar i en dugnad for å bremse smitten. Det skal vi gjøre i solidaritet med eldre, kroniske syke og andre som er spesielt utsatt for å utvikle alvorlig sykdom. I dag kommer regjeringen med de sterkeste og mest inngripende tiltakene vi har hatt i Norge i fredstid. Alle landets barnehager, skoler, videregående skoler, høyskoler og universiteter stenges. Det er sykt, altså. Tenk skoler og sånt, og alt skal stenges. Og vi lever liksom med mennesker som er i høyrisikogruppen. Ja, jeg føler... Vi kan være bærere og være årsaken til at noen dør, liksom. Men jeg har jo tenkt på også at det er jo sikkert mange der nede som kanskje ikke har så mye tid igjen. Og nå er de på en måte den siste tiden deres, så skal de på en måte ikke få besøk av pårørende. Ja, og de blir bare sittende alene den siste tiden. Det er på en måte veldig trist å tenke på det også. Altså det er klart at det hadde vært helt tragisk hvis den smitten skulle spredde seg, at de på en måte skulle stryke med alle sammen. Men de blir jo sittende der uten å få besøk da. Nå har jeg stått opp, og klokka er 8:30. Og det er så rart å høre at det er så stille ute og inne. Oi, der er et menneske. Det er ikke lov å sykle nå. Et menneske. Solo er fortsatt på jobb, det er sterkt. Shit, det er så få her. Rart, altså. Jeg stod i dusjen, så tenkte jeg på hvor utrolig rart det er å ha på en alarm. For å våkne om morgenen, jeg ikke skal noen ting. Nå er det ingenting som skjer. Jeg har sånn fysisk vondt i magen, liksom. Frustrasjon, ass. Evelina er syk, så jeg er hjemme hos familien, så jeg er litt ensom når jeg turer rundt. Jeg er litt lei meg.